Det har jeg Nå vært her. skal jeg underholde lytteren. Nå skal jeg tease lytteren på hva som går til å skje i sendingen mens du leverer. Jeg er spent på å høre Espen sine tanker om, om status i Elitelappet. Dette er jo primært en VAD6-stream, men vi, når det er rett før Elitelappet så må vi jo snakke om det som skjer i Elitelopps-snakket. Og der har det skjedd veldig mye den siste uka. Og så er det jo noen veldig spennende V86-løp da, som vanskelighetsgraden er ikke på 10 av 10, men det er mye vanskeligere enn samlevarianter, som noen kaller det. Så det er vel stikkord for sendingen, at vi skal gå gjennom V86-løpet grundig, men vi må kanskje ha noe Elitelopp-snakk først, Espen, og der er det levert, eller? Nå er alle levert. Det var litt det siste lita, men jobben var gjort, og bongen er nå igjennom, så nå kan de som har kjøpt glede seg til litt fransk snadder fra Lisieux. Lisieux. Ja. Det er kanskje ikke løksuppe der, men det er kanskje mye annet snadder. Ja, de har noe mye snadder, og så er det litt spennende, da, for Freedom skal ut i V4-finalen. Hesten som vant når vi var i Paris. Du fikk jo et intervju med Oliver Raffaet, så det er litt verdt å få med seg faktisk det siste løpet fra Lisieux i dag. Freedom, det er alltid gøy å se hester som man kjenner til i Norge. Så det anbefaler jeg å få med seg. Freedom, Premusselhille. Det var en helt sånn svær fransk gjeng der, på sånn 15 stykk. Så det var liksom sånn, excusez-moi, le trive. Altså, nei, det var herlig. Det var liksom sånn, vi hadde ikke vært mange timene i Paris før det... For det var bam, og vi møtte på den. Det var en herlig start på fransk. Det var en herlig tur på eventyret når du kom med den franske strofa der, altså fra seremoniplass. Det var en herlig start på oppholdet. Det satte standarden. Ja, det gjorde faktisk det, altså. Mm. Gratulerer forresten med en kjempeprestasjon av Fride i går. Hun følger opp og viser herlig moral nå. Altså, Kasper, den utvikler seg bra. Ja, det er artig det. Jeg synes kanskje det var det beste hun har gjort. Med tanke på hvor fort det gikk siste 400 ut i tredje spor, da. Og at hun ikke liksom, løper fort, men liksom ha den. Men nå var det bare rett frem. Så det blir veldig spennende å se. Det er et jevnt fireårsoppekull, men hun har tatt voldsomme steg. Så det er en fryd å være med og følge med far sin reise der. Viste i hvert fall at i Viddingsjern ikke var noe blaff, for det er jo klart hun henter jo veldig mange meter da, på Geist, og Geist har jo vunnet V75-løp og har jo en hardhet i kroppen som kanskje ikke Fridi har ennå, så det var jo voldsomt imponerende den siste 500 meteren der altså. Ja, og jeg synes jo Geist fikk jo veldig respekt da, for den går jo ofte på en måte sin eget tempo, men åpner første 1500 på 17,6 eller noe, og leder da med 15 meter. Mm. Du får jo på mange måter 20 meter tillegg da. På Geist, og klarer nesten å hente det inn, så det var veldig, veldig imponerende. Absolutt. Vi må jo også, når vi først har snakket litt om Eliteloppet da, Kasper, Anders Malmrot har vi jo hatt med i streamen her mange ganger, og i år har han virkelig vært på jobb. Altså. Få inn Francesco Sett og Idao de Tillard som de to første hestene til årets Elitelopp. Hvis det ikke blir trøkk rundt Eliteloppssøndagen i år, så kommer det aldri til å bli det. Det er vel bare Matheus Lilleborg som er litt kritisk til den. Han mente at favoritten i V86-en i dag burde vært invitert først, men han har vel bare vinnet det løpet. Lett. Om du Dalm, ja, den bør vinne med. Hvis den vinner med 60 meter i dag, da kan man jo vurdere rosa. Men, kan vurdere rosa. Kan faktisk være en hest som får rosa billett da, som kommer ut på Åby i dag. Den kommer faktisk ut til det 10. løpet, Ønas Prins. Det skal bli spennende. Ja, for det er da etter V86-ene. Jep. Det er da ja. Så det er jo spennende. Det er jo ikke alltid man får med seg, for ofte så sjekker man jo bare V86-startup-stillingene. Men det er jo veldig... den må man følge med, og den tipper jeg jo får rosa hvis den vil. Så er det jo spennende å se hvor god den kan være nå, da. Men for å ta det da, altså først så kom jo Idado Tillard som den første, som en sånn wow, bare det. Og så snakker man, ja, hvem for andre er det Honeck som man vet vil forsvare, er det Joviality, altså de som man på en måte forventer stiller. Og det er ingen som forventer at Francesco Sett skal stille. Men det er jo liksom den monster-duellen man har, altså det er jo verdens to... Altså, Idado Tillard har jo på en måte det han har gjort, er jo at han i hvert fall blant verdens topp to beste hester, kanskje, og den beste.
Men man kan jo si at utifra det rykte Francesco har fått på seg også, så det jo liksom de to du vil skal møtes. Mm. Og når sist, altså det jo sånn, ja du fikk Nuncio og Bold Eagle, men det var ikke Nuncio på topp. Altså når sist har du fått en sånn duell, når begge skal antatt være på sitt beste, I enten Elitlapp eller Prix d'Amérique, da, det begynner jo å bli noen år siden du har fått en sånn monsterduell. Så... Ja, jeg kan ikke huske det, og det jo liksom litt kult også når du hører Daniel Redén da bli intervjuet etter at han fikk denne billetten, så sier han det at når Idao du Tillar takket ja til å være med I Elitloppet, så må jeg faktisk bare si ja. Ja, det ikke sant? Så det jo, det blir jo et sånn her ekstremt krydder da, når Redén på en måte så opp på denne hesten, han har jo sagt at det en utenomjordisk hest, og vi vet jo hva han har hatt for noe I varetekten sin tidligere. Og måten han på en måte prater om Francesco Cés, nå har han ikke startet på lenge, men det vel ikke lenge før vi får se han I årsdebut. Men man kan liksom forstå at dette her noe helt sykt, og jeg var jo faktisk på Halmstad når han vant sprintermesteren, og det var et sånn der enormt inntrykk. Altså, det ser ut som han helt død I den siste svingen, og så drar Kihlstrøm da proppa på hesten I utkanten av svingen, og så tygger han da til I bittet, og bare legger seg I selene, og spiser opp T-testen I oppløpet. Altså det en sånn her ekstremt individ å se I løpsbanen, altså så ja, I dag det til Lars skal helt sikkert være favoritt og alt mulig sånn, men altså Francesco Cés, jeg tror vi ikke har sett hvor god den altså. Nei, det har vi ikke, det vi har ikke sett hvor god den Den har jo aldri, tapt et løp når den på en måte basert på at den har vært, han har aldri tapt et løp hvor den har vært sliten, da han har vært urutinert, har vært grunnen til at han har tapt I løpet han har tapt. Og så det mange som mener at ja, når han vant jubileumspokalen så burde han ha vunnet mye lettere og sånn, men jeg tror jo at det kan jo hende at hvis han hadde dratt noen snorer og hatt høyere toppform, at han fikk den der. Og for meg så det nok egentlig både sprintermesteren, men også det derby, den siste 700 meteren, det liksom, det ikke så mange som gjør de 700 meterne der, og det nok tease for meg til at jeg I hvert fall synes at det spennende. Så får jo de som melder at Idao du Tillar ikke kan få tapt en sånn duell, mener det, men jeg tror Sverige har et veldig håp der, og det jo det Eliteloppet trengte også, da, for uten den så mener jeg at de ikke har noe reelt håp. Du kan si at Joviality og Hail Mary og den gjengen der jo gode, men jeg tror de hadde ikke hatt sjans mot den franske gjengen. Det må være sånn mot sør da, med bike. Ja, men den har jo meldt, absolutt da, den jo selvfølgelig, men den har jo meldt tidlig at den ikke kommer til å være klar. Det var synd med den skaden, vet du. Det var veldig synd, ja. For den hadde absolutt vært et sykt krydder den også, vet du. Men ja, ja. Sånn det. Ja. Nei, så det en sånn der, du får lyst til, når du bare får den nyheten, så får du lyst til å bare høre på sånn der elitloppsmusikk, ta på deg et sett, og bare se for deg Francesco og Idao defilere. Og så bare, Nå vi her. 30 sekunder. 45 seconds. Jeg tror det sånn der gåsehudfaktor I år, altså. Og jeg hørte jo også et intervju her nå, jeg vet ikke om det var en podd jeg hørte på her for en 14-dagers tid siden, at de får den der Gaspar Danguis til Harper Hanover. Ja. Det jo den som har vært ute I dette Grand National de Trott, det styrkefenomenet som Rafa har kjørt, og det jo klart, utifra det Malmrot sa da I podden vår her for noen uker tilbake, så sa han det at de skulle få et fly I år med 15-16 hester på. Og det klart, da begynner det å bli en del franske godbiter, altså som kommer til Solvalla I rammeløpen også. Så jeg tror det kommer til å bli en helt ellevill travfest på Solvalla. Og så det jo Grand Slam nå da, på fredag, med sen kveldstart. Før har det jo vært lunsjdra på den fredagen. Nå blir det jo auksjon med trav. V75 Grand Slam på fredag, og så har du jo da V75 lørdag og søndag. Så den har virkelig slått på stortromma I år, altså. Men det tror jeg kan være lurt for å få samlet alle, bare okay, komme seg dit og så trøkke til litt. Mm. Men det sier jo litt om den franske ligaen, da, at den Gaspar Dangy, altså normalt sett så ville jo den vært en helt elitloppskandidat. Du vil bare ha en kanon fra Frankrike, men nå det så mange franske gode foran I køen. Det ganske mange toppdravere den Gaspar Dangy hadde lekt med. I Skandinavia fra før, men det sier bare om ja, det laget fra Frankrike ikke noe B-lag. Det ikke noe B-lag, så når de kommer på den der Solvalla-banen der i 30 varmegrader, så det nesten som at de blir letten, vet du, med tanke på hva de går på Vincennes med den oppover bakken, så det blir helt ellevilt. Jeg gleder meg. Vi gleder oss.
Hvis vi kan gå løs på V86-ene. Ja. Apropos den vi mener... fikk et innspill da, fra en serie her om at Joviality, at det var sykt om jeg melde at Joviality ikke har sjans, og når jeg mener det, så er det sånn normalt sett, så er det en klasse opp da. Så bare skal jeg ha sagt det. Men ja, Kong du Dalm, hadde vi hatt Matheus med oss, så hadde det vel vært grønt å gå videre til andre avdeling, men det er jo en det er jo en hest i veldig fin utvikling da, og var jo enorm sist. Ja, han var helt rå. Matheus kommer vel helt sikkert til å være på plass på Åby i dag, men dette løpet her går jo på Solvall. Der er det Åby. Det er Åby. Ja, det er Åby. Det er Åby. Ja, det er Åby, altså. Da kan nok hende Matheus får Rorgemond og Bjørn Steine, så det kommer nok helt sikkert til å bli litt trøkk. Hva sier du, Henrik? Skal det bli elitloppen? Ja, det tror jeg. Sånn er det. Det kommer nok til å bli litt trykk rundt Kong til Dalen denne omgangen, men jeg synes det er en helt riktig favoritt. Jeg tror han vinner. Jeg synes ja. Han har vært kjempegod inntrykk på Foro sier strålende. Steine, han har et godt tak på han, så han har vist også at han går veldig godt med pisk. Så jeg tror Kong til Dalen har en toppsjans. Ja, jeg er helt klar over at han går mot AM Don Max, den hest jeg har fulgt lenge. Fikk han den i et lunsjløp på Jegersro, hvor han vant fra bakspor. Dundra til tet og hadde lekestue. Du har også Global Enjoy, som en bra hest, som vi nevnte i løpet på Jegersro den gangen han vant. Men jeg synes Kong du Dalm har et såpass fint løp. Det skoløs rundt om, det bike, det mest sannsynlig tet, og da skal de være gode for å slå. Jeg enig, og Kong du Dalm tror jeg har fordel av at altså, den har ikke noe 2-6 løp, men jeg tror den best på sprint og 2-1. I tillegg til at den har, jeg tror den bare blir bedre og bedre og bedre, og den jo 4 år, så den veldig mye bedre nå enn var for, si, 4 måneder siden da. Han det. Den jeg ser som verst imot er den Fusion Igra. Husker jo det oppløpet den gjorde når Magnus Guse kvala inn den til kriteriet. Det var svett oppløp, så den på spørsmålet, har den en 200 meter speed å bjuda på? Det svarer jeg i hvert fall ja da. Så Kong du Dalm, jeg tror Steine er lurt å kjøre litt sånn Rorgermond-stil, jevn, hardt tempo, ikke bry seg om motstanderne, ikke drive og dempe, sånn at det blir såpass tøff tempo at de blir slitne, de som skal runde da, for at ja, det er skoløs igjen nå på den Fusion Igra, har fått trent i 3 måneder, og den er farlig på speed, men jeg tror også Kong du Dalm, hvis den holder hjem 12-13 fart, så er det ingen som har sjans på det. Nei, altså jeg litt enig med deg, Kasper, at hvis man skal spekulere imot Kong du Dalm, så er det vel Fusion Igra som kanskje er den tøffeste konkurrenten, og det enten å spille Kong du Dalm og håpe at Steine vinner innledningsløpet. Jeg tror den har en bra sjans, for jeg tror det ikke blir lett å passere den, altså. Nei, og så tror jeg Steine kjører ganske jevnt og hardt. Jeg tror ikke han prøver å dempe. For det ikke en hest du, som er noe vits i å prøve å liksom styre og stelle. Han jo speedy da, det ikke det. Så det kan godt hende at det lønner seg det også. Men resten her så føler jeg at de andre hestene ikke har den kapasiteten inne som Kong du Dalm. Og den har jo, det jo åpen for alle 4-åringer her. Så den jo den med hesten som har tjent desidert mest, er herda. Så det er jeg synes vi skal spille Kong du Dalm banker, men så har vi da varslet streamen om at Fusion Igra opps, hvis man ute etter en som kan speede litt. Absolutt, vi prøver oss på den og er litt patrioter i dag, Kasper, og håper at det holder stikk. Ja. Solvalle-serien, 150 fordel Ston. Ja, et veldig artig spilleløp da. Ganske jevnt mellom hestene, selv om det er ganske klar favoritt da, i den Ønas, ikke Ønas Prins, men Ønas Rose. Ja, det er en bra hest. Fin form. Fin startspor. Hadde den byttet plass, Candle Sisu og Ønas Rose, så hadde jeg nok spilt Candle Sisu. Jeg har blitt veldig imponert av hesten til Katja Melko. Jeg synes det er en hest som legger veldig mye mark under seg, og nei, jeg synes det er en veldig fin hest, den Kendall Sisu, og har veldig fin innstilling i løpet, og Katja Melko har jo kjempeform på hestene sine, så jeg tror ikke Kendall Sisu er noe dårligere enn Ønas Rose, det tror jeg ikke. Men nå er det noe sånn da, at den andre står innenfor, og det kan jo
selvfølgelig blir avgjørende. Så jeg synes faktisk at det riktig med Ønas Rose Candle Seas, at de to skal være favorittspilt. Jeg synes de bra begge to. Ja, det skiller seg kanskje litt ut. Det jo, den virker jo litt sånn som en sånn relativt mektig individ i tredje valget her, da, Epsom Kronos, men den mangler litt fart I beina, kanskje? Epsom Kronos? Ja. Ja, altså, jeg litt enig med deg. Det ikke vist mot til nå, da. Mangler litt toppfart. Mm. Og rekord på 16 kan sikkert gå mye fortere enn det også, men den virker litt sånn, det ikke den hesten som vinner en bråspid, hvis det det om å gjøre, I et sånt her felt, da. Men I hvert fall når Ønas Rose da har vist at den går 13-9 full vei, så jeg vet ikke om Epsom Kronos allerede der, så det kanskje et litt skille mellom de to mest spilt der. Jeg synes det. Altså, jeg synes det at de to skiller seg ut, og det klart det ikke lett, som du sier, når du mangler kanskje litt I på toppfarten, og så står du bak, og så skal du runde hester som kanskje vel så gode. Så det mer en garderingshest da, om man velger å spille imot de to. Og det klart, på et system så det helt sikkert verdt noen kroner, for Veiersten han en trener som jeg har veldig respekt for. Han utrolig god til å sette hesten opp, så nei, han kan absolutt være med I toppen, men det en garderingshest, synes jeg da. Ellers så det jo Carrera Hall da. Skoles fram nå. To løper kroppen etter lang hvile, og den har jo speed i kroppen har vel ikke gått noen fortere enn 16,5, men har vunnet noen løp på speed og har jo et lang pause da. Så bør jo, tror jeg, antageligvis tatt en del steg fra den perioden I raden. En sånn, hvis vi garderer på poenget, så føler jeg det jo en hest, potensielt tredje, fjerde hest da. Hvor mange synes du vi skal ha her? Ja, det det da. Jeg synes det vanskelig. Ja, det litt sånn, det sånn hvis du først garderer, så kan man ta med alle og så ta de siste på 3-4 poeng. Mm. Du ser jo, ofte så det sånn der, ok, ja, den har ikke så mange seire og sånn, men så tar Solo Travel da med Mats Djuse. Har jo gått 14-2-1, og det liksom, det jo der det ligger for favoritten også, så jeg tror ikke det skiller så mye på hesten her. Men at det jo en usannsynlig vinner, men hvis vi først garderer, så tror jeg vi kan ta de opp på 3-4 poeng da, de siste her. Jeg helt enig, vi tar og går helt ut, og så kan vi ta oss og skille litt på poengene. Men jeg synes vi kanskje skal plassere at Ønas Rose og Candle Seas og kanskje står likt, du enig I det, eller? Ja, jeg enig. Hvor mange to poenger synes du vi skal ha? Skal vi ha det frem til Carrera Hall, eller det flere som du synes skal få to? Nei, det synes jeg. Carrera Hall må I hvert fall opp på to. Ja. Og kjøre resten på tre, da. Mm. Den fin. Så det tredje avdeling da. Kasper, det noe spesielt der du har tro på det løpet? Synes jeg litt sånn, hva skal jeg si? Jeg synes det litt vanskelig å finne noe sikker vinner, men jeg må si at den King of Sand synes jeg var fin sist altså. Ja, det en veldig fin hest da. De blir som, de får ofte sånn mektig, fin preg over seg, de der Sola Boko hestene, og du ser jo at det jo to hester som veldig spilt da i spillet, det to og fire, og litt gøy å gå på den King of Sand, synes jeg. Ja, så det litt sånn at jeg har alltid det bakhudet, når det begynner å bli litt varmere I lufta, så det jo alltid sånn at når den kanskje sitter tidlig I tet, da jo eneren stryker, og da det jo stor sjans for at Stefan Persson får tet. Mm. Og det klart det at nå som det triller litt lettere om dagen, nå blir det varmere temperaturer og banene blir raskere, så det klart at da ser man ofte at det blir vanskeligere å hente tillegg også. Så, ja. Så jeg synes kanskje at det en spennende førstehest, ja. Med tanke på at den omtrent, litt over halvparten så lite spilt, da, som Con Padre, som står 20 bak. Mm. Jeg synes det. Men det et sånn småekkelt løp, synes jeg, bak der også. Det sånn, jeg vil ikke føle meg dundertrygg med bare 2 og 5. Men jeg synes det en riktig førstehest. Så synes jeg vi kan ta med de andre og på kanskje tre. Resten av hestene, alle sammen, eller? Ja, vanskelig å si da, men du så jo I går da, hvordan 0,2% den dukket opp der. Så du på Bjerke også, Vacky Vicky, det kommer noe sjokk her nå. Ja, så det liksom, det gjelder å ikke være for ja, det gjelder å... Plutselig så dukker Vasco da ga meg opp der, altså. Ja. Vasco da Gama. Ja, men det altså, det skal jo litt til da.
Men jag tänker att hvis det er jo åpent hvis både Compadre och King of Sand inte har dagen, alltså hvis King of Sand bara ger sig Compadre hopper eller alltså och såna ting sker ju. Ikke att Compadre har någon hög galopper statistik då bara något tillfälligt, men och då är det liksom sån okej, det är många hästar här som är som har vis nog men de är inte nödvändigtvis har inte nödvändigtvis toppform. Townsend Blueline Castillo, det är ju hästar med som har varit väldigt väldigt bra. Når de har vært på sitt beste, men det jo ingenting som tilsier at de må være på topp, og da det jo sånn, ok, da kan jo hvem som helst dukke opp da. Da det ikke langt ned til de som på under 1%. Så det litt sånn man må tenke at det ikke for mange kanoner til at det i løpet til at det sjukt hvis det dukker opp noe. Nei, men vi gjør det sånn. Kan vi ikke ta oss og prøve å spille King of Sand ned 2 Con Padre, da 3 på resten? Da har vi jo i hvert fall ja. Bra med penger på de som skrellene. Ja, det. Og vi har jo banka tidligere der. Mm. Så vi tåler det. Da gjør vi det. Så er det V4. Nei, ikke V4. Det ikke, åh, V4 da. Eller V4 da. V864 må vi ta før vi tar V4 da. Og da er det... det er mange, ingen sånne seierskanoner, og da det alltid spennende å se, det noen som har noe som ikke raden viser, og den med den mest spesielle raden da, hvis vi skal gå inn på den hesten, jo tredje valget her, L. Wei Jolie. Ja, tre disk, et prøveløp, og før der så gikk den mot gode daværende treåringer, nåværende fireåringer. Og det også hesten jeg har sett meg ut da. Når du leser opp på ikke et prøveløp nå, en helt ny regi, det ble første starten for Sofia Aronsson. Da var det mye galopprisiko, de hadde kjørt et jobb før det prøveløpet, det var veldig bra. Så i prøveløpet så kjørte de bare lugn, og så kjørte de skikkelig til siste 1000 og gikk 14,5 som ingenting, blåste hele feltet og landet på 19 blank. Så det virker som den travsikkerheten, den relativt til stede, man vet jo aldri selvfølgelig, men det ikke noe sånn der... vinn eller forsvinn som det ofte ikke ja, jeg skal ikke nevne for mange, men de finnes jo de og når du ser liksom på den, de hestene de har møtt hvis du går tilbake liksom på LOA Jolie, den gikk jo 14-8 full vei 2-1 i fjor med litt trening nå da det har gått et år så virker det som at hvis den har tatt steg i den nye regien og bare voksa inn, så det her en kjempesjans. Og det 10%. Og du ser det allerede på trenden da. Den her ender ikke på 10%. Nei. Altså, det er en veldig god hest, og det som du inne på, Kasper. Han jo... Altså, hvis du hadde visst at hesten hadde hatt toppform da, og prestert opp mot det han viste på sitt aller beste, så hadde han blåst disse hestene alle dager i uka. Altså. Så ja. På den prosenten, jeg har veldig sans for hun som kjører også, Linda Sedstrøm, hun synes jeg kjører veldig godt, så... Jeg synes absolutt det kan være en frekk utgangshest i løpet. Mm. Er det åpent? Det jo en stor favoritt da, i Kip Ketermeres. Det en klar andre hest? Jeg tror man kan prøve å låse løpet på tre hester faktisk. 11, 10 og 9 har jo veldig sans for denne Even Younger. Ja, det jo hesten til plass i IQ her. Han kommer tilbake etter veldig lang pause. Han har ikke startet siden april. Men det en... herlig hest å se til i banen, altså det nok helt sikkert mulig at den må trenge et løp i kroppen før den presterer på topp, men det er en veldig, veldig god hest, tror jeg, som kan kjempe om seieren om han sånn i tålig form. Nå skal han jo være litt avhengig selvfølgelig at det blir litt tempo ved forestillingen og sånn, men du ser at det hest, så han skal være en outsider, og jeg synes han bør på bongen om han går imot den du har dratt fram, da, L.A. Jolie, det jo kjempespennende med den hesten, og jeg tror nok det den beste på kapasitet. Mm. Det jo litt samme greia med Even Younger da. Jeg har jo ikke startet siden i fjor. Slo Make It Skjermer tredje sist da. Så det jo en veldig fin, lekker Menhammar-hest. Veldig Menhammar-hest. Make It Skjermer, ikke sant? Den var jo ute i et der storløpet på Eskilstuna. Kjempet mot de absolutt beste i klassen og viste at han kunne slå en sånn hest. Så det jo klart at han skal duge et sånt løp som dette og... De hestene bak her skal ikke være gode nok, altså. Nei, jeg er enig. Det er de tre. Jeg tror det er de tre. Og noen løp må man gå tynt. Ja.
Det gøy, det deilig det å ikke bare enten ta helek eller banker, så så nei, fin trio. Helt enig. Då är V4. Det är det. Per nå så är det väldigt mycket spel på 2 då. Peak Princess made for Matilimo. Lite kul med den där Peak Princess. Vår vän ja. Dag Ålund spelade ju denna hästen här I ett lunchlöp på Jägersro. Då han blev tor gick ett kämpelöp I det lunchlöpet då tror jag han gav 7 I plats. Ja. Det var ju då efter det V86-löpet hvor vi drog upp och Bernardo Grasso körde den för då snackade vi lite på honom att det kunde vara en skrällest och allt möjligt sånt nå. Så vet jag Dag spilte den på Jägersro gick jättegott leda I det allra längste. Då var det den AM Timmy den till Thomas Malmqvist som vant så kom han ut sist så helt rå ut på Kalmar. Dundra till tät. Fick press. La in 12 sista 700 och vann på 12-4 sprint. Kanonprestasjon, toppform, fin spor, kanskje best på sprint, uten at jeg kan si det for sikkert, men han såpass fin form at jeg synes det en riktig favoritt. Det vanskelig å si imot. Det en lekker ready cash det, med, og I tillegg da med sko bak og bike som, som var på da sist. Så det liksom ingen sånn der du får wow-feeling imot da, det jo den made for Matilimo da, men det spor 8. Ja. Luca Di Quattro kanske. Den var ju positiv sist på Halmstad. Blev ju nummer 2 I V75 men bak Sia Lloyd som ledde hela vägen. Har ju visst kämpeform. Gick gott I kulisserna mot Eddie Shadow. Det är inte lätt att få in Mattias Alm men hästen är bra. Visst form. Så är det ju en Casabella då som man skuffade väldigt var det tredje sist. Var grejen då eller god näst sist men den manglar liksom det där där. Ja, den där att du brå speed som bara wow. Och jag är enig att Peak Princess alene på ett poäng I vart fall. Ja, jag syns det. Det går an att snusa på banker här då för det är liksom sån ja. Jag kan gå spela den från det spåret alltså. Ja, jag syns det ja. Då går vi för den. Det är helt rätt. Ja. Nei, det gode argumenter. Jeg følte litt ekstra med en sist I og med at Dag dro fram den I gruppa vår her på Jägersro og følte med den på Kalmar sist. Da hadde jeg jo startet samme dagen, så da så jeg det løpet. Og jeg må si at den imponerte, altså. Fikk presser og kom I mål på en 12-tid. Det var veldig, veldig fin stil på Peak Princess og raskt fra start. Jeg tror den får tet, og da skal den være god for å ta, altså. Du skal ha det. Sjette avdelingen da, der det jo ja, ganske jevnspilt det I hvert fall mellom ja, det jo to hester som skiller seg ut da Never Too Young og Melby Caliber her det da 2-6 volte, ingen på tillegg så det ser jo veldig ut som et det sjelden du har volteløp I liksom V86-6 på valget men det det her det litt sånn altså, solide løp I dag uten at det så veldig mange sånne superstjerner, så det sånn du må, ok. Jeg har fryktelig følelse på en hest etter løpet her. Ja, da gjør vi sånn. Det sju Mikke Sting. Jeg synes den hesten så kanonfin ut I comebacket sist, og da kom den tilbake etter kastrasjon. Nå var det ikke noe sånn der allverden motstand I det løpet, men det var liksom inntrykket. Han så kjempefin ut og vant meget enkelt. Jeg hørte på Klas Sjøstrøm I etterkant av løpet at han var superfornøyd med Mikke Sting. Og dette jo en hest som ble herdet mot veldig gode hester I fjor. Nå har han vært igjennom denne kastrasjonen. Det ser ut som det en helt ny hest. Og med løp I kroppen så tror jeg at den kommer til å være ytterligere forbedret I løpet I kveld. Så den synes jeg kjempeinteressant. Ja, når du ser Eclipse As I raden, så det bare å, oi. Og hadde jo bra spurt I det løpet også, når du ble nummer 7 I det løpet med Eclipse As og et teaser og det der. Og ja, det noe med de fireåringene da, som har pause, nå kommer tilbake I bekreftet form, går antageligvis fram med det løpet. Og jeg hater jo ikke når de etter Real Express heller.
Så nej, det var jag har inte tänkt så mycket på den, men när vi får den fram där så blir jag väldigt överbevist. Ja, men det är gott det. Det är ju det där att ja men det där är lite där att resten här då så är det liksom inte den syke motståndaren de har mött. Så du vet liksom att okej, okay, du vet inte att man har tagit de och de stegen, men ofta så tar de där hästarna det steget. Mm. Så Dancing Days har vi jo, men den har jo vist liksom at den veldig speedy hvis den får spare, men den har også begrensninger. Det ikke en hest som kommer til å bare rade opp når den først tjener, har tjent så mye som den har gjort. Den god, men jeg synes Mikke Sting bra, og den ser jo ut som den har jo litt lange steg. Jeg tror 2-6 en mye større fordel enn en sprint for en sånn type. Jeg tror det en kjempefordel. Ja. Så på sprint så hadde det vært mer sånn Dancing Days stemning her. Men Mikke en klar første hest. Så det jo klart det at Veiersten jo alltid skummel når han kommer med disse hestene sine. Melby Kaliber en fin hest, Never Too Young bra. Vi har som du inne på Dancing Days som den får spare speeden sin. GK Talisman Kjellstrøm, og så vi nå sist han kjørte perfekte løp og tok ned blant annet hesten vi dro fram Express Cash på målstreken, altså han jo alltid skummel, så det er jo mange hester bak som ligger litt i sivet, men jeg må si det at utifra de hester som den til Sjøstrøm har møtt og inntrykket ja. Sist i comebacket, så mener jeg at det en veldig spennende enpoengeri om at den et treavvalg nå i skrivende stund da. Mm. Det som fordelen, eller det som man skal si om favoritten av Melke Kaliber, jo at den har vært veldig god i de to startene i ny regi. Og jeg synes nå ligner en 2-6-type. Det lange steg og krutt. Så spørsmålet hvor mye trua vi har på Never Too Young, da. Eller så jo den, synes jeg, en frekk lås da, Melke Kaliber, Mikke Sting. Altså, jeg har jo sett meg litt blind på den her Mikke Sting, da, ikke sant? Fordi at jeg synes han var så fin sist, så det klart det at for meg så spiller det egentlig ikke noen rolle hva slags hester vi tar med bak. Hvis man skal være helt trygg, så må man kanskje ha på de fem mest spilte, kanskje også ned til MT Ramos. Men jeg mener også som du, Kasper, at 7 og 6 de hester som jeg fastner mest for, da, med tanke på inntrykket de har gitt. Så jeg kan godt være med å spille lås på de to. Vi fastnar för dem och låser. Då gör vi det. Det är spännande lås. Mm. Två hästar i fin utveckling. Ja. Och som börjar klä distansen. Absolut. Så är det då DD. Vanskelig, eller sånn Joe Black da har jo tre strake, det jo vår, en av våre favorittmenn, han var jo med i streamen nå, meldte Handfast. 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 Star of Peanut må jeg si da, var veldig fin, han var jo stor favoritt på Kalmar sist, men da var den veldig fin med skoløs og bike og full pup, så det jo en hest som alltid gjør jevne og gode løp da. Men sånn når jeg ser sånne løp så blir det alltid, føler jeg alltid nøkkelen ok, hvordan blir det kjørt, fordi det flere her som viser at her er det bra kapasitet. Det blir i hvert fall tempo når du ser Robert Berg sette på bike, skoløs, fin spor, Åby, og det så deilig å ha han tilbake på Åby, for han så uforutsigbar at du vet bare at han kommer ikke til å gi ved dørene. Om han vinner, det skal jeg ikke si, men det alltid gull når du ser at skoløs bike, Robert Berg, Åby, da vet du hva at det blir tempo. Ja, det en nydelig detalj da. Men at det noen vinner, det skal ikke jeg si altså, men jeg har alltid øynene åpne når jeg ser at det bike og skoløs på Berg, for da vet du at da er det påstilt. Mm. Men er det, for den jo starter av skoen, den Mistress Lover da, så den kan jo fort sitte i tett, og da kommer jo Berg til å prøve. Ja, jeg tror det. Jeg tror ikke han slipper til Joe Black. Nei. Men da blir det tempo. Så jeg tenker litt sånn at det kan være gull også å finne rygglederhesten her da. Den som får lov til å ligge rygg på Mysterie Lucifer hvis den skulle holde til åpen stretch. For det klart det at hvis Joe Black må gå utvendig så også den sårbar. Men det kan jo hende også at Malte går ned i rygg da, ikke sant? Mm.
Det jo det, sånne, det skjer så mye i de sprinterløpene, både ved at det nesten vanskelig, ja, men du kan ha sett det og det scenariet, så skjer det noe helt annet. Ja, absolutt. Men det blir kjøring da. Det blir kjøring, det jeg nesten sikker på. Så spørsmålet det gjelder jo kanskje å finne ut, ok, hvem det som ikke har kapasitet til å vinne da, eller har for dårlig form? Det noen her som rett og slett for dårlig? Precious Lord lanser mot... Jeg synes vi skal ta på alt, altså. Ja, Precious Lord vel den som pleier å gå i den supersprinten på Valla, ikke det? Speedrace, ja. Ja, speedrace, ja. Nei, altså, det jo kvalitet på løpet her, da. Veldig fint løp. Denko Scaliano jo en veldig fin hest. Johan har jo holdt denne hesten ganske høyt. Kommer ut skoløs. Fin hest, som sagt. Du har vært innom Staro Peanut, som gjør noen gode løp i ny og ned. Så har vi jo da denne finske mannen, da. Tino Kävenranta, som skal sette seg opp bak DJ Spirits. Jeg tror det var han som lå og seilte bak den hesten nede i Finland der, som ikke slapp, som lå bak der som en sånn figur der. Det var variant. Ja. Vant med vårt objekt i den V75 Express-omgangen der, som kom akkurat på foto. Det litt kult krydder. Disse finnene, de gir litt gass. Når du heter Tino Kävenranta, da du krydder uavhengig hvordan du kjører, tenker jeg. Ja. Jeg elsker de finnene når de kommer og skal kjøre disse løpet. Jeg husker på Solvall når du så Santu Raita de første gangene, de bare bøtter på, altså. Ikko, disse kuskene, de bare kjører, altså. Nei, men jeg synes vi skal ha på de, og så må vi ikke ranke Berg for langt ned, i hvert fall. Jeg synes du favoritten riktig, eller? Han har gjort jevne og gode løp. Det du ingen tvil om, og i tillegg så har du den der skoløs vekselen kvar nå som kommer på. Så det vanskelig å si at det er en dårlig favoritt, det kan jeg på ingen måte si. Men jeg vil ha med i hvert fall Zero, Star of Peanut og Mysterious Lucifer opp da. På to. På to i hvert fall. Og så vil jeg dra opp han Tino der, han vil jeg ha på to. Jeg synes det litt sånn spennende med de finske. Ja, ja det må vi koste på oss. Tino. Da skal vi gjøre finalen da. Roald Dahlen har kommet inn fra flanken her. Første på chatten i dag. Det har vært stille på chatten, men nå dukket det opp et innspill ifra Dahlen, som skal se på V75 på Vare i Orkla Arena til helgen. Her kommer det følgende. Nettan Sonna er veldig spennende i V86-finalen. Også en kusk i form i William Ekberg. Må strekes. Nei, da får vi se litt på Nettan Sonna da. Litt spennende å få Dahlen inn når vi kommer inn med dette elitloppsnakket etter hvert. Han følger jo med, de som følger han på Twitter, han godt påløst på Flans Transport og følger med. Dahlen får bare melde rundt elitloppet hvis han følger for det. Nettan Sonna, William Ekberg kjenner jo vi jo på Creeks New Love blant annet, og har jo kjørt mye bra løp. Er jo spennende da, 1,6%, det jo krydder. Det krydder. Min intuitive tanke er jo en som vi har hatt... Altså ikke Francesco Sett, men kallenavnet hans Fresse. Den har vi jo spilt en del, og så har den skuffet litt. Eller? Nå føler jeg på en måte, ja det er grei motstand, men den er jo startrask, og den det er vel en som vi har hatt en del i streamen her, Christian Huselius, har jo vært inne på det at den er veldig god, at den er en går bra i tett da. Løfter seg en del, og her tror jeg den kommer til tett. For her er det bare å gasse. Og da er den så rask at da får den tett, og har jo vært i såpass god form, altså var vel påsketrav i fjor, den vant var helt klink som et andre valg på Klosterskogen, mener jeg husker. Tusen takk Kasper, det må jeg bare få lov til å si, det er dagens delikatesse altså, du har sagt alt det jeg skulle si, takk. Jeg bare tar imot. Og vi har ikke snakket sammen i forkant av chatten, nei. I forkant av sendingen. Nei. Nei, du var... Jeg taper ikke, for at jeg... Nei. Nei, jeg tror... Altså, det må komme seg foran da, hvis ikke blir det tungt, men gjør den det, så tror jeg den er en litt sånn påskehest. Enda enig fra Facebook. Enig, Kasper. Frasse. Med cash is king bak. Nei, men det får vi ikke høre, altså. Skal vi ikke bare gå for den, da? Jeg synes det. Men da har vi jo fire banker, har vi ikke det? Jo, men da kan vi gardere Peak Princess da.
Og så ja, vi gjør det. Og så dra på poeng. Jeg hadde en jeg, som holdt i på kiosken her borte. Et steinkast fra hjemme hos foreldrene mine, så har jeg en kiosk her borte. Han var overtroisk. Så han sa alltid, han har spilt V65, det begynner med firer, så slutter det med firer. Altså, det var like tall når det startet med en hest, så kommer det alltid den samme hesten til slutt. Du må ha symmetri. Ja, altså, her har vi det altså. Fire, fire. Ja, det nydelig, det. Jeg konge. Det blir ikke bedre, bedre enn det. Men da kan vi jo gå tilbake til Peak Princess, da. Mm. Det synes jeg er å gardere til, hvert fall, eller kanskje ned til Ritzi Brodda, og så dra på poeng. Yes. Og så var det også muligheten til å gardere Mikke Sting og Melby Kaliber og dra på og ha de på to, noen på to videre der, i og med at det er såpass tynt. Jeg kan ta oss og sette på poengmaksbegrensningen her og se hva det koster for noe. Hvis vi har rammet sånn, og vi har tatt på alle i det løpet der, skal koste 8-2 etter her. Mm. Da koster det 6-3, så vi har faktisk litt handlingsrom her. Vi kan slenge på den låsen da, Melby Kaliber, og så ha noen på to eller tre da. Ta på Never Too Young da, på to. Ja. Skal vi se hva vi kommer opp i da. 7-9, da kanskje vi kan ha på 1-3 poenger. Dancing Days eller Kihlstrøm? Ja, kjører vi Kihlstrøm. Ja. Tre på den. Vi ser hva det koster da. Nå tror jeg vi veldig opp på... Da vi der. Nydelig da. Mm. Nå kommer André Ringelin inn her. Frasse fra start til mål. Kjør! Den fin fra Ringelien. Nå er det mener med deg, Kasper. Nå får du fryktelig mye meldinger inn på frasse her, altså. Med en gang du kommer litt sånn der påskegodt i argumentasjonen, vet du, så begynner oi, bamsen om seg på påskeegget. Frasse, kjør. Det gjelder å bygge opp argumentasjonen riktig, vet du. Ja, det er helt nydelig. Nei, men vi er igjennom, og det er, i dag er det da 20. mars, ikke sant? Så det er i to måneder da, til Elitloppet, og det er jo den tiden her vi begynner å like skikkelig, når det er rett før Elitloppet, og vi kan begynne å, det blir sakte, men sikkert mer og mer vår. Nå har det vært ganske mye vinter på, i hvert fall på Østlandet da, og sikkert kanskje litt hos deg også. Men, ja, det har vært vinter nå lenge. Nå føler jeg at vi går inn i en veldig fin tid. Neste uke nå så er det jo påskebonanza. Det starter på kjærtorsdag. Mm. Da er det V75 på Gjevle. Deretter så er det langfredagstravet på Fergestad. Et startskudd i min verden med prins Carl Philips jubileumspokal. Vi så jo i fjor, da vant den på 9-9 der med Gorza Doro mot Seven Nation Army. Kanonfelt. Som ble en fartsfest ut av en annen dimensjon. Så var det påsketravet på Klosterskogen da på lørdag, påskeaften, folkefesten der. Og så har vi da denne multi-jackpotten da. Når det ble jackpot på 5 retter på Bjerke lørdag, så gikk det jo alt det over i denne multi-jackpot-omgangen på rommet på søndag. Så nei, det kommer til å bli en innholdsrik påske for de som elsker trav. Ja, det er nydelig. Vann i munnen, det er vel det man får av, er ikke det vi sier, Espen? Jo, altså, for de som liker spill og god travsport, og håper vi får litt fint vær i tillegg, så kommer påsken til å bli helt perfekt, og så får vi et lite forspill nå da, på Vare i Orkla Arena, Solvalla til helgen, med Margaretas tidlige unghetsserie. Først har Jon Tepper, som har fått Oslo Grand Prix-billett, skal ut i gulddivisjonen, og så har vi jo da løpende på Vare i Orkla på kvelden etterpå, så det er et fint forspill, deretter så følger da påsketravet etter det, så nei, det er mye å se frem imot nå. Det er mye å ta tak i. Og så er vel vi tilbake igjen da onsdag med en uke også. Vi kjører på det. Det er vi. Jeg tenkte jeg skulle vise, Kasper, før vi avslutter hvor man får kjøpt livebongen i dag. Du går på Andelstorget. Du kan selvfølgelig velge butikken vår her da. Når du klikker på butikker, så kommer man inn til Jokersystemet ved å klikke her. Da får man opp spilleggerne som man kan kjøpe andeler med. Meg, Øystein, Roger, André, Kasper og Gustav. Velg den du måtte ønske, så kjøper du spill. Hvis ikke, så kan du trykke her, skrive livebongen som vi har satt opp i sendingen i dag. Klikker her, så kommer den flate varianten din opp, Kasper, og dette systemet som vi har satt opp i sendingen. Jeg vet ikke om du har lagt ut noen flere spill, du pleier jo å ha en stor flat bong. Nei, i dag er det all in på livebongen. I dag er det all in på livebongen, ja. Ja, men supert. Da er vi gjennom på en fin trekvarters. Det er vi.
Så det bare å ønske god, ikke god påske, men god førpåske da, og så vi tilbake igjen når det påske. Det vi absolutt, så det bare å løpe til lukene, og så får man bare finne fram påskeskyllingen når frassa har kommet, så det bare å skrike koko! Hundre meter til